Qureshi, hvorfor tror du at så mange blir så radikalisert at de reiser ned til Syria, for eksempel? Jeg langt på vei enig med Thomas. Det mange ulike faktorer som gjør at en person blir overbevist til å kunne forlate fredelig Norge, familien sin og alt han har på en måte levd og opplevd gjennom hele sitt liv, og reise ned og tilslutte seg en krig og delta i en krig og risikere å bli drept. Det ikke noe man bare som bestemmer seg sånn for helt uten videre. Det en prosess, ofte en psykologisk prosess også, som pågår i hodet på en person, som gjør at en person velger å ta det drastiske valget. Det mange faktorer som påvirker. Du har blant annet sosiale faktorer, du har utenrikspolitiske faktorer, du har innrikspolitiske faktorer, og du har teologiske faktorer. De fungerer på ulike måter. Blant annet av de sosiale faktorene så har det mye å gjøre, slik som Thomas nevnte, at hva slags nettverk du omgås. Hvis du blant folk som har den type ideologi og tankegodt, som bare hele tiden snakker om hvor ondskapsfulle ikke-muslimer eller hvor ondskapsfull verden og at den eneste måten å oppnå rettferdighet på også å reise ned dit, så det stor sannsynlig for at du kan bli påvirket av det. Så det en av de faktorene. Så det mye annet også, en slags, hvis du kommer fra en kriminell bakgrunn, når man har sett en gjenganger blant veldig mange av de som har reist, at internasjonalt altså, at mange av dem har drevet med dop, har vært sosialt, hatt problemer gjennom livet sitt sosialt sett, så har de da prøvd å finne en slags form for kriminell versjon av islam, slik at i stedet for at de skal tilpasse seg islam, så islam som skal tilpasse seg den livsstilen eller levesettet som de vant til. Det en av de sosiale faktorene. Hvis vi skal nevne... Skal jeg avbryte? Ja, det beklager. For du sier jo selv at du jobber med forebygging av radikalisering blant ungdom. Men samtidig så mener flere at du er nettopp det motsatte. At du selv med på å radikalisere unge muslimer. Hvordan stiller du deg til det her? Har du blitt misforstått? Altså det mange som vil kunne si det hvis de står utenfor og observerer inn og ikke helt forstår et teologisk språk som blir brukt i en teologisk kontekst, som ikke har forståelse for islam og islamske muslimske verdier, så vil man utenfra ikke kunne sette de skillelinjene og se forskjellen på hvem det som faktisk er en som en fredelig muslim. Akkurat det jeg egentlig holdt hele presentasjonen min om. Hvordan du skal kunne skille? Hva forskjellen? Hvem det også da være en tilhenger av at i en muslimstat, at staten skal styre, staten skal være påvirket av religion? Det en faktor i at du en støttespiller av terrorisme? Hvis man har mye misforståelse rundt det, så det lett for å kunne ta mange mennesker over samme kam og tro at de som faktisk forebygger de som årsaken. Mm.